Konvergente og divergente rekker. Når vi summerer en rekke på denne måten, så kan antall ledd vi har med i summen være endelig eller uendelig. Hvis det er uendelig, så betyr det at den n her går mot uendelig. Og dersom summen av rekke Sn går mot et fast tall, som vi ofte kaller bare S uten noe indeks, når n går mot uendelig, da sies rekka å konvergere. Og i motsatt fall så divergerer rekka. Så definisjonen av konvergens og divergens er som følger. Altså hvis den grenseverdien der eksisterer, og vi kaller den gjerne S uten en indeks n på, så er det ekvivalent med at rekka konvergerer. Hvis denne grenseverdien ikke eksisterer, så divergerer rekka. Så det konvergens og divergens dreier seg om, det er rett og slett eksistensen av en grenseverdi, om den går mot et fast tall eller ikke. Og gjør den det, så konvergerer, i motsatt fall, så divergerer rekka.